er femte generasjon som driver Bag nå. Dette er jo en familieeid bedrift fra Trondheim, helt tilbake fra 1870-tallet. Startet opprinnelig som salmaker og salmakerverksted her i Trondheim. Bag er en livsstilsbutikk for både kvinner og menn i alle aldre, som er opptatt av kvalitet når det kommer til vesker og reiseutstyr. Og så har vi også litt klær, sko, klokker og diverse som hjelper på å krydre butikken til å bli spennende. Det som gjør at jeg gleder meg til å gå på jobb, alle de smilene, alle de hyggelige komplimentene, alle de hyggelige menneskene som er innom. En av de største fordelene med å være med og drive selv, det tror jeg nok er det at du har en helt spesiell lidenskap for det du driver med. Jeg heter Tine, og jeg driver Bag Byaventen.